går rykter om at kong Håkon har etterlatt seg en sønn. Ryktene er sanne. Vi har gjort alt i vår makt for å få tronarvingen fram til Nidaros. Men vinteren kan være nådløs, det vet vi alle. Og det gjør meg vondt å måtte fortelle at gutten døde i en storm på fjellet. Kongesønnen er død. Det er med stor ydmykhet at jeg har påtatt meg oppdraget å bli Norges nye konge. For å sikre landet en tronarving vil jeg gifte meg med kong Sverres datter Kristin. Sammen skal vi sørge for fred i landet vårt. De som en gang var våre fiender skal bli våre venner. Sverdene skal legges ned. Og striden med kirken skal begraves for godt. Vi skal få se et nytt Norge. Kom igjen! Du går først!